parkert, og det bare noe sted. Her har ikke jeg vært på lenge. Her har jeg ikke vært på lenge. Sånn her. Da har jeg skiltet at vi skal gå en annen vei for å komme oss til toppen. Nei, som sagt, her har jeg vært veldig, veldig lenge. Men dette blir spennende. Dette blir veldig, veldig spennende. Å smøre meg. Det kan bli festlig. Jeg skal ta meg lyst til å smøre meg en kaps. Så jeg ikke blir like solbrent i skalpen her. Eller i ansiktet. Forhåpentligvis. Ørene derimot, de er nok litt mer utsatt. Og armene ikke minst. Ja, ja. Det var så vær utskulle jeg. Jeg trenger å komme meg ut. Jeg er stadig i dårligere form, merker jeg. Ikke samme aktivitetsnivå på jobben som det pleide å være. Og det har vært vanskelig å opprettholde det rette kostholdet. Men jeg prøver stadig på nytt. Må ikke gi opp. Bare prøver på nytt. Yeah.